Jeg bestemmer Det er selv så nice. hvilken mic jeg skal ha, så ikke den der. Jeg blir kicka ut, mister Eddie. Jeg blir kicka ut av det jævla vinden din. Det var da fælt, Eddie. Stopp nå. Skal vi komme og sette av på til meg, Arve? Ja, hvis du skynder deg, for Eddie, det var å prøve å finne meg og drepe meg. Jeg drar punkter til alle hjulene mine. Og der sparker han meg ut, ja. Og så begynner han å kjøre på meg. Fuck you, Eddie. Og så prøver han å drepe meg, ja. Ja, fuck you. Alt jeg vil ha. Sjuåring, han kan bli sjuåring. Dø! Og der tror jeg vi tar om midlertidig bende deg, Eddie. Ha det. Jeg tror jeg tar og bende deg permanent. Lampe fra HyperX. Haha, veldig morsom. Armbanda du, Eddie. Har han begynt å gå med på nervene? Og siden han sa at det ble klippet, nå orker jeg mer. Da ga jeg opp han. Ferdig med det. Kjem ikke til oss, Henrik. Ikke du kødde nå, Eddie. Ikke du kødde med meg nå. Jeg er ferdig. Lenge siden jeg er med deg. Og der er pekt ut permen. Nå kødde jeg ikke. Nå er permen på Eddie bot. Ha det. Jeg snakker ikke i telefon. Jeg snakker ikke i telefon. Nå stopper dere å tulle her. Nå stopper dere, altså. Nå stopper dere å tulle nå. Nå stopper dere! Sånn, sier! Sånn, fette, sønne, ikke på meg! Der var en stykk timeout. Ikke ring meg! Stopp! Å, ring meg! Faen. Jeg sier ikke nummeret mitt! Det vil føre til timeout. Ikke spør, for da er ban. Nei, vet du hva? Ha det. Jeg skrur av kamera. Forsker jeg meg at mobber jeg deres. Dere mobber meg hele tiden. Og der er faktisk ban. Ha det! Det er ikke noe... kutt ut. Det er ikke noe lampe, den mikrofon. Ferdig med deg. Ha det. Jeg kan ikke noe for det. Hallo. Nå må du snart si skjerpings. Skjerpings! Nå må du skjerpe deg.